der er jo pool også her. Så jeg håber vis. Så, god nok der altså. Så ser jeg disse kontrasterne her. Hvis jeg gør det, så kommer jeg her. Den her med bibelbæsten. Bedehuset, frikirke. Hvor er det på? Som en fjordkirke. Metodist. Jeg er sikker på, det finnes en hel haug med andre sånne kirker også. Ja, da er vi på den lille broen også i Flekkefjord. Så er det fint vær, her er det enda ikke frøse. Og venner som ligger og dukker der. Jeg har den karakteristiske hvite trebygningene her. Hvor skal vintrene være? Det var en fin allé innover i Flekkefjord. Skulle gitt en del her til Steadicam her. Det var litt bedre, ja. Det skal flott. Så er det den hvite trebebyggelsen her. Fine park. Det er veldig flott nå med snøen og alt. Heia til å se. Da var vi i Kvinnesdal. Vi har også prøvd å få fatt i verneovner. Men ingenting foreløpig. Vi skal over elva for å finne. Over elva på Europris. Men da tror du vi finner dem? Ja, nå har jeg klart å lokke Linda og Tussi på isen. Kjekt? Ja? Nå skal vi ta oss en tur til byen i Flekkefjord. Kaffe i børsen skal vi. Drikke litt kaffe. Ja. Rett over der. Den retningen der. Hallo! Knut i prisen. Da står jeg rett forbi leiligheten til Linda. Der er leiligheten til Linda. Og Tussi, hun er redd for å gå på isen. Hun er pysa. Ja. Det er deilig. Tenk på det.
midtvinters kunne gå midt på sjøen. Ja, det har jeg aldri opplevd for den første gangen. Dette jo bare helt fantastisk. Se på det her. Det deilig. Klar til høvnskjøren, Linda? Hæ? Du klar til å si? Hæ? Jeg klar. Ja, jeg klar. Nå sitter vi og venter på første måltid her. Linda får tydelige bilder. Ja. Mika? Dagen 9. januar. Linda skal som første kjøretime. Gleder du deg? Ja. Det skal bli spennende. Ja, nå må jeg komme tilbake nå i Kvinnesdalen tur. Handla litt. Så jeg tenkte jeg skulle vise hvordan det ser ut forbi her. Ja. Jeg har fått min nye hua. Se. Sånn. Tenkte jeg skulle lure meg på baksiden. Og vise utsikten ut over sjøen. Skal du bak? Jeg går bak. Sånn er utsikten her. Den er flott. Ser det bra ut, rundningen ser også bra ut for Hilde, og dette det beste hoppet han har gjort her nede. Selv om vel han ikke vil være kanskje blant de 6 beste, 173,5. Sånn, vi tar god skøytetur nå, så inn til Linda, tigger han en god varm kaffe. Klokka 9:15, og vi i Flekkefjord. Jeg tenkte jeg skulle ut og skrape bilen, gjøre klart. Jeg er sikker på å komme opp bakken her. Det var slit i går. Ja, det var ikke så mye å skrape. Ja, du sier. Ja.